Når en utøver søker om medisinsk fritak, vurderer søknaden og dokumentasjonen av legespesialister. De vurderer opp mot 4 kriterier som Verdens antidopingbyrå, WADA, har bestemt. 1. Stoffet det blir søkt fritak for er nødvendig for å behandle en medisinsk diagnose. 2. Det forbudte stoffet gir ikke prestasjonsforbedring utover normaltilstand. 3. Alternative behandlingsmåter som ikke er forbudt, er forsøkt. Og 4. Bruk av stoffet er ikke en konsekvens av tidligere misbruk av forbudte stoffer. Dersom alle disse 4 kriteriene er oppfylt, kan du få medisinsk fritak for legemiddelet for en periode. Da kan du bruke legemiddelet samtidig som du driver med idrett. Husk at du ikke må bruke høyere dose eller en annen form av legemiddelet enn det du fikk fritak for. Utøver har ansvar for å søke om fornyelse dersom perioden for fritaket går ut.